Jeg hater det litt, ass. Sånn er det. Det er sent, vi har vært lenge på tur. Det er årets første sommertur. Det er, 8, liksom. Ja. Det er dritlangt tilbake. det er 2 timer tilbake igjen. Ja. Da er vi på tur igjen. Vi står etter berømte hakket på vei opp mot Vestre Lærungstind. For i dag går turen over Knutholstraversen. Som vi har sett, så har vi gått fra Torfinnsbu, Itenor, Svartdalen. Så opp mot Svartdalsbøndene og opp til dette hakket. Så er vi bytta fra joggesko over til fjellstøvler, for her starter utfordringene på turen. Så vi ser nå at vi går da opp her mot Lærungstind. Her er det gul trekant. Og så går turen videre over Søre Knutholstind, Vestre Knutholstind, som krever klatring, til Store Knutholstind, og ned mot bort til Midtre, som også krever klatring, videre til Nest Nordre Knutholstind, bort til Nålene, som krever også klatring og rappell, og til slutt avslutt med denne Burkhartstind. Ned til Svartdalen og tilbake til Torfinnstind. Det har vært en grei tur foreløpig. Artig, bred, kontrollert rygg opp mot Vestre Lærungstind, men her begynner det å dra seg til. Så dette blir kult. Gul trekant, liksom. Vestre Lærungstind. Gjev topp, underkommunisert og utfordrende. På vei opp mot Søre Knutholstind. Fall, grad, grønn trekant. Dette er da denne 2+-ruta opp mot Store Knutholstind.
Kult, da vi på Store Knutholmstind. Det har vel egentlig vært en ganske vedvarende tur, eller vedvarende eksponert foreløpig. Vi gikk sørryggen oppover mot toppen her. Det innebar litt klyving og klatring, så vi kjørte løpende sikringer. Så nå går turen videre da, bortover mot midtre Knutholmstind og mot nest Nordre, før vi bier oss ut på nålene. Og de nålene ser helt sinnssyke ut herfra. Det må jo være opprisset der, eller er det ikke det? Men det er ikke så veldig mye slitasje der da. Og skulle det ikke være fin klatring? Det er jo litt svartlav der. Jeg synes det ser mest logisk ut å gå rett opp. Ja. Ok, da vi på midtre Knutholmstind. Morsomt, bare komme seg videre. Men jeg er sliten, jeg. Oppe der er sånn litt sånn shutdown-modus. Samme her. Men mer punktert i huet enn i kroppen. Ja, vi får klyve opp litt mot sørre nå. Jeg hater det litt, ass. Dette er fete topper. Og de nålene her, det hadde jo kanskje vært fett for deg å øve deg litt hjemme og så komme hit og lede. Sånn er det. Det er sent, vi har vært lenge på tur. Det er årets første sommertur. Det er 7:30 liksom. Ja. Det er dritlangt tilbake. Det er 2 timer tilbake igjen. Ja. Da blir klokka 9:30. Det er mye klyving ut til de der også. Det er ikke fort gjort liksom, de to der borte. Se på terrenget. Eller Er er det burk liksom... den eneste toppen du mangler? Burk er den eneste jeg mangler. Ja, vi går på burk. Det er ikke noe DLT-sti i det her. Fy faen! Det var såpass, ja. Gratulerer, Alex. Knallbra. Takk. Sparer beste til slutt. Ja, i hvert fall når man går Trygve-ruta, som er rett opp.